kom bare nærmere. Herfinn, han skal lede oss gjennom en liten vandring på dalen. Det er veldig artig, fordi at det handler jo om røtter og alt dette her. Og det handler om å bli litt sånn kjent og skape noen linjer til der vi bor. Og særlig kanskje for oss innfødte, så er det jo liksom litt ekstra godt å kjenne de røttene. Og så gjør du det, Herfinn, på en sånn veldig flott måte. Så jeg gleder meg alltid til disse vandringene. Så jeg tror vi bare starter. Velkommen skal det være. Og hvis det er noe dere ikke kjenner, så kan dere hilse på de underveis, da. Det er helt veldig greit. God dag, Herfinn. Herfinn, da overtar du. Ja, ja. Sist hadde vi området bakom, og helt ned til brygga. Og nå er det alltid en liten strekning rundt på dalen. Det kommer litt an på så mange innslag det kommer av andre. Hvis det blir få innslag, så tek vi en litt lang tur. Er det mange innslag, så blir det lite grann stuttere. Ikke så fælt mye, bare litt. Men da begynner jeg med. Nå stender vi altså omtrent midt i Smørauga. For det som var, det var litt butikker og bevegelse på dagen i gamle dager. Den plassen bak her, den var en grusa plass. Det var rett og slett tunet for hotellet. Det var garasjer, det var hester, det var vogner, og det var kjørekarer. Og det var et dyrende liv. I alle fall ifra 1892, 93, 94 ut igjen, når hotellet kom. Så her har det vært intenst. Rett baken her lå bondeheimen, det var kaffestøga, og så var det butikkene, og så var det etter hvert hotellet. I gamle dager var det en veg ifra broet, ifra brygga, og som alle andre bygder så gjenger det seg vegen fra gar til gar. Og derfor var det viktig at den veien her gikk bort til Niger, dalen Vestre, som var den største garen på dalen. Det var tre garer på dalen. Det var Vestre, og så var det to nordre som var sammen, som senere ble delt, Nordgar og Bandak. Og så kom den fjerde, Østigar, som er en gammel gar fra 1500-tallet. Slik at da ble det fire garer før den femte ble delt, eller fjerde ble det da, en, to, ja. Så kom neste støk som vi kjenner. Mari Fiskun, det var det som var av garer. Høvebørnet, tror de, er lege på Nordre, selv om Nigar var den største. Og Nordre, som sagt, Bandak og Nordre. Dette er ikke helt sikkert, men det stemte noe antydning om det. Så da tek vi den ruta der, og så tek vi videre mot Buøy. Og ser på broet og litt omkring det. Og så gjenger vi videre til den plassen som heter Iveroen, som jeg kan fortelle om. Og så gjenger vi videre til Revehaug, den gamle forhistoriske staden. Og så kanskje nordover til den nye broet, som kom i var det 90, 1890. Eller litt før, i 80-året, tror jeg han kom. Og så enten da rett ned til Storvegen, eller bortom den vegen langs fjellet, den vegen som heter nå også Stålekleivsveg. Det er ruta. Så da er det litt annet å si. Nord er liksom den eneste retningen som finnes på dalen. Det er forhold til kart og kompass, den var veldig enkel. Det var bare nord i vi alltid. Det var ingenting sør i vi. Hvis det var noe utover, så var det ut i vi. Øst og vest gikk ikke an, og da gikk det rett i fjellet. Så var det veldig rart at den garen Niger, som vi kaller den, heter Dalen Vestre. For det er jo den garen som ligger mest mot øst av alle dalgarene. Og da er det det gamle fenomenet som vi ser på Søgrostrondet, at det er vestsida og østsida, mens det egentlig er nord og sør.
Men det som er et sånt dagføre som det her, det, da blir det slik at det som er på venstre sida, det blir vest. Og det som er på høyre sida, det blir øst. Vi kommer fram til det som jeg kaller Hotell Dalen, som nå heter Dalen Hotell. Det var en stor forandring, for det hette Hotell Dalen, og skogen hette Hotellskogen. Hotelldalskogen, kan han være. Hotelldalskogen. Ja. En liten halv generasjon etterpå, så er det forandret seg. Det var behov for overnatting. Det var mye turister som kom av båtene, og de hadde overnatta på Lasten Hotell. To fine hus som nå er borte. Og det ble hyst inn på mange små steder opp igjen og bygde. Men det ble behov for et større hotell, og det ble da bygd da helt til slutten av 1800-tallet. Har dere som husker årstallet? 94. Det kan jeg, da lurt jeg spørre først, så kan du si at det stemmer. Og det var et voldsomt prosjekt. Det er en arkitekt, Børve, som er stadig for hotellet her. Firmaet eksisterer faktisk i dag også, så vidt jeg har hørt, med et litt ekstra tillegg på navnet. Men det er jo veldig særmerkt så fint ut. Det lå veldig nede på 50-tallet. Folk kunne gå ut og inn av dynene, og det var helt øpe. Og var i rønne. Og ut gjennom 60-tallet og 70-tallet, så ville folk brenne det. Det har ikke noe tilhørighet til hotellet heller. Og dette var rik folk. Og turister som hadde, dalingene hadde ikke noe forhold til det hotellet her egentlig. Annet enn de som arbeidet der. De som skulle servere og lage mat og stelle med direkte kontakt med turisterne, de kom fra Skien, de jentene der. Og de var litt mer oppgraderte. Men de som vaska, det var jenter fra dalen. Der omgivelsen omkring her. Og der lå i det der glaset oppi der, på toppen der, alle jentene. Det tror jeg det var både byjenter og dalerjenter som lå. Du ser alle der i det spisesalen. Det lå der, det var fine båser og senger i som de lå i. Og det var veldig populært for karene på dalen, guttene på dalen og fri og eller prøve å komme seg inn til deg på nettene. Det var en halsbrekkende øvelse for å komme seg inn der, og dynene var løste. Og det prøvde man å gjøre litt forskjellig til å komme seg opp. Og det var visst ulykker og greier også. Og så hele den der historien om den engelske dama, den er vel mange som kan. Hun som var gravid og kom fra England og måtte få et fån her, som ikke var helt ok for henne. Så restet plutselig vekket, og da fant jeg en død unge i sengen her. Det er jo det som er foranledningen til den grå dama da, eller English Lady, som er her. En tragedie egentlig, og dama ble jo straffet senere i England. Kanskje greier man å finne veien ifra det området vi var her nede, og til Nigeren. For den gikk ikke etter hovedvegen og inn ved Buøyvegen i gamle dager. Jeg tror den gikk en mer tvers ivi. Jeg har hørt noe om det. Og kanskje det er den, at det er så enkelt som at det er denne vegen her. Ingen vet. Men vi prøver. Og det kan godt hende at denne vegen gikk i gamle dager. Men nå har vi folk her som kan dette mye bedre enn meg, men i alle fall så vet jeg at dette er en gard helt tilbake til vikingtid. Det er bodd folk helt fra vikingtid. Men det første ordentlig skriftlige her, det er fra 1500-tallet. Og det var mange eiere fram gjennom tiden, helt til familien Mann kom hit i 1826, tror jeg. Og grunnen til at jeg nevner dette med folk og sånn, det er det at det er som sagt den største garden som er på dalen.
og er en veldig markant plass. For her hever Petter Mantbud. Han var lensmann og stortingsmann og en drivende kraft på mange måter i bygden. Nå er det Mikkel Mant han snakker om. Han har utdanning fra København og Düsseldorf. Måler under Adolf Tidemann. Og en måler altertavla i Espo kirke. Og laget en god del andre portrett og bilder. Henrik Ibsen var veldig interessert i å komme hit på besøk, så han var her og gikk i lære, så Mikkel Mant. Og kanskje flere enn jeg som har sett et fint maleri ute av fjorden her, som Henrik Ibsen er målet av. Det er vel på Ibsen ledeste oppverden. Det kan jeg stemme med Henrik Ibsen. Så jeg hadde en litt tillegg til at det kunne bli en stor måler av Henrik Ibsen. Som ble en verdens beste støtte for maler til det. Ja, her er mye jeg kunne fortalt her, men jeg lurer på om kanskje Guro har mer å fortelle, eller? Ja. Jeg tror ikke vi skal dvele for lenge med hver enkelt plass, for tiden gjenger veldig her. Men jeg tror at det er ikke så fælt lenge siden den broen til Bue kom heller. Jeg husker at jeg var guttunger, så var det ikke bro her. Og en gang husker jeg at det kom ganger til jeg og sysselbåndet mitt, og da tror jeg at bonden på Niger lurer på om jeg var på etterslang. Som jeg ble livredde. Og hør skulle mye raken, for det var full oversikt der, og han ville sikkert bare ut og snakke med dem. Men vi ble livredde. Vi hadde ikke tenkt på å være på etterslang en gang, for vi hadde eple hjemme. Vi fant to kjeppar, og så vassa vi dem også. Vi var små guttunger, og vi bruket to kjeppar for å støtte dem også i meg. Og komme inn til Buøy. Og da var vi redda. Trudde vi. Måtte tilbake, sånn. Og det var like fæl historie. Så det var skummelt. Det var også gikk stri, vet du. Blågrønn, sånn steinene ned gjennom her. Så det var ikke bare noe. Det heter Buøy. Av en eller annen grunn. Jeg vet ikke, jeg aner enn at det er et stort jordbruksområde på Buøy, så den kunne jeg sikkert slå. Men det kom ikke godt i vi også med høy når det ble veten å kjøre på isen, på hylen. Så jeg tror at det hadde høy i bil. Jeg tror du ser gamle høybuer på gamle bilder. Ja, jeg tror det må være eneste forklaring. Ellers så heter det fjorden her nede i Bufjorden også. Vet du, det kommer, det er en annen sak. Kan spekulere på. Så det er mange ting på fortalt om det som er skjedd her, men det tror vi må vente litt med nå. Og så får vi gange litt videre. I spissen av Buøy, du ser det beste bussgasset i det. Det var laget en stor treplog av tinner. Det var lafta sammen i spissen, og så gikk han 30-40 meter tilbake på hvert elveløp. En midt i det, og en ned i sjave hovedløpet til høyre og venstre, så at de ikke kom inn på flate øyer. Det var en kjempevanskelig å få draget det av. Så der hadde jeg ordnet det slik. Og like jeg sukket den hele året, så var det mange stader ting de fløt på landet. Og Solestad var så fæle vaser at du måtte bruke dynamitt og sprenge det fra hverandre. Og oppe med helvetesylen, som vi ikke skal i dag, der så vi at timmer i stuka utenfor, gikk rett det djupet og kom opp til sønn. Så stavet fantastisk syn å se når jeg slette alt vatten for å fløte om våren. Er det mer du skal fortelle om fløting, Kjetil? Nei, ikke for det. Siste året fløtte var det 62. Ja. Da tok NV all transport, og derfor har vi vegene etter året, som vi kaller tiltaksveger. Som var en erstatning for året.
Men så var det fløtingen tok ikke skikkelig av her før i 1894, når man fikk kanalen. For den tid så var ikke tømmer så veldig verdifullt her. For frem til 1870 så leverte man bare skurtømmer. Og ikke slipen, for den, altså tresliperi kom ikke fra 1870. Og dermed så var ikke tømmer så mye verdt der ute. Og så før kanalen kom så var det heller ikke... så var det jo, så hadde det så stort tap med skurtømmeret i Vrangfoss. Og dermed så var ikke tømmer så mye verdt der. Det kunne ta opp til 3 år før de fikk med tømmer ifra her og ned. Det er sjalvløpet ned, og det var noen støkker som var slegget ned i elvekanten. Og det var festet med kraftige kjettinger ned til et lensele. Et lensele, det er mange støkker som var festet etter hverandre med kjettinger. Og så gikk ut i anafonen og helt ned til lensa, den bekken som er nede fra Brødstø, som heter Lensebekken. Det var festet i land. Og så støkker opp igjennom her og der, og så vatt ihop. Så da timret kom ned, så lå det der i store flak. Helt til det klubba. Først klubba for hånd, ved at det høgg støkker ned, smale støkker ned i de største timstøkkene. Så det ble 4 støkker som stakk opp, og så la de støkk på støkk for hånd med haker innpå, bygde opp. Det tyngre ble denne her klubben, så gikk det lenger og lenger ned, og til slutt så la de den oppe på tvers i vi. Høgg høl og trekk det ned på. Og så dro det her med seg på båtene ned gjennom vassdraget. Senere tider så ble det elektrisk eller mekanisk dieseldrift på klubben av skylda. Så man kunne høre om orgoene når du vakna. Bong, sa det ned her. Og det var en veldig trivelig lyd å vakne til når høyde klubba gikk. Og det var en veldig fin arbeidsplass for guttunger og mange voksne. Guttungene var med og hjelpte til, koka kaffe og forskjellig. Og en gang hadde jeg koka kaffe. Og da var det trøtt og fæle og åt nista si og fikk kaffe. Og så var det alltid lite grande kaffe på kjelen. Og så var det en som ville ha meg så det jo i køppen sin. Og så gikk jeg bort og hentet kjelen, og så tømte den i køppen. Så kom det ingenting. Og tømte mer og mer og mer. Til slutt så kom det en svart. Lang sak ut av kjeletuppen, tuten, og det var en snigel. Da sa han, nei, tosser var noe som feit så flaut opp på køppen, da, sa han. Og da måtte tøffe lensekarren opp i skogen og spyr. Nei, det var litt av jobb og ro der klubbene nede, det gikk jo bare lite seg. Ja, det var litt om Boøys. Og Åøys. Fiskehistorien. Det var en mann som sto ned i Åøy her, på Hestøy, fiska. Med lang bambustong, for før vår sto det bambustenger på buene. Nyhøgne ned i syden, eller østen. Og da hadde han makkeklyse, og så harva, som det heter, kaste makkeklysa ned i åi og draga henne opp igjen og motstrøms. Så høkka på byggene, og så beite. Og baska med denne fisken lenge, og fikk den helt inn, og stor, fæl vann. Og så glapp kroken, så fikk han tak i den akkurat på det tjukkeste. Og han føsten sto bak i det. Og han heldt den på det tjukkeste, og så hadde han håpet at den skulle komme fram om det tjukkeste. Men han kunne ikke få det til, vet du. Så bare sto helt. Han hadde nødt med å bare holde seg. Og så blei fisken fram i det. Så til slutt heldt han i spåren. Flitt. Og så måtte slippe. Og fisken for rett ut i ået. Var helt dør han også. Tverrvende, og rett igjen og føtte han på meg. Det er sant. Og burde i vann. Og han våg sikkert 10 kilo, sa han. Men så fanget jeg en fisk lenger oppe i år her, med noen med sånn...
lyster, uten lys da. Og høgge ned en stor fisk, og den for rundt Prålmens sønn. Mange ganger rundt, og han som rodde fikk stående i høvud hver gang. Og så hardt til slutt at hele stående brøt av. Og fisken har stått med en himla langt lyster liksom. Og den fant jeg at ned på lensa året etter. Da var han død. Og den trodde jeg var i 14 kilo. Det var den historien. Ja, nå kommer vi frem til en kjempefin dal. Som heter Nestestøg. Og den som vi, i alle fall i min barndom og opp gjennom budde her. Budde for deg, sa han nå. Han som bodde når jeg var unge, han heter Halvor Kjeldal. Derfor kaller han mange det her for Kjeldal. Men det er Nestestøg, og det betyr at det er den staden som er antageligvis nærest Høvebølle der, som var dette skilt ut fra Niger, tror jeg, på en gang på 1800-tallet. Stemmer ikke det, Guro? Ja, midt på 1800-tallet, noe sånt. Men den gammel gar, det er bodd folk lenge før, helt fra 1500-tallet, midt på 1500-tallet. Det ligger fint oppe i en sånn høgde, så det, om det var de småflaume på dalen, så kunne det like godt være tørt oppe der. Men flaumer har det vært med 50 års mellomrom omtrent. Vi skal fortelle om de flaumene når vi kommer litt lenger. Men så er det den vegen da, som tror vi fant fra sentrum og til Niger, så har den gjengen antageligvis givet til Iveroen. Vi stilte dere frem til Iveroen og så laget usikkerhet blant folk som bor der. Ja, da har vi kommet i området like nærheten av Iveroen. Her skal være en hustøft, en plass. At den her eller lite kant, lite grann bort til det kanskje. Jeg er ikke helt sikker på hvordan hustøftet var. Og der bodde det folk. Dette er da som sagt en hyl som er laglig å ro på. Selv om det er litt mye vatten her, så gikk det an å ro Ivi til Asia, som det heter på andre siden, Haugsevje eller Asia. Litt langt opp så er det Haugsevje, litt lenger ned så er det Asia. Og kunsten å ro i vei en sånn å, den er å ro opp igjennom, slik, og så snur båten lite grann slik. Så er det stryken som dreier båten ivi, men musklerne som helden på høgde. Så den rodde det ivi også på tvers. Og da kunne, hvis det kom denne vegen ifra Esbør eller ifra en eller annen stad og forbi Niger og hit, så kunne de rope. Så kom det en rokar og rodde det ivi. Og hvorfor skulle det til Asia eller til Haugstevje? Jo, i gamle dager så gikk jo vegen til Haukli og Vinje gikk jo opp her. Han gikk enten den skråvegen som mange kjenner opp her til Bakken, eller bort til Jammerdalen, som er med det sandtaket ned med den gamle brannstasjonen, eller transformatorstasjonen som ligger inne der. Det gikk da jo en veg opp. Så kom han opp til Bakken, og til Åsland, og til Jore, og forbi Jore, og opp til Gransherad, og videre opp Modalen og mot Vinje, den vegen der. Så dette var en knutepunkt for de som skulle videre. Helt til at det ble bygd en trebru enda borte der, så gikk Ive til Gamle Haugsevje, som det heter. Det var en trebru med påler ned i åi, så sto der fremme vi mot sent på 1800-tallet. Da la isen her da, før vinter, så var det en gang at isgangen, som de sier, kom. Da brest isen opp, og
med et voldsomt rabalder, et flott syn i gamle dager, når Åi brøt opp. Og da kom isbløkkene på en annen og dro med seg hele trebruet. Så da var det bruløse på dalen, mange år. Ingen annen måte å komme inn i Åi på enn å ro. Før Esperberget ble utbedret i 1880-året ut gjennom, og vegen gjennom dalen fikk et nytt løp og ny bru i dalen. Det var en gammel gjønnbru, sammenklinka som mange av dere kunne huske her enda. Som sto da ifra 1880-året en gang. Det var veldig mye som skjedde akkurat på den tiden der, på dalen, 1880-året, 1890. Og det er broløst altså, ei beite før i 1880-året? Ja, det var det broløst. Dalen var veldig uframkommelig egentlig. Vi hadde dalen her som fikk sammen med Esbjør på den siden. Så var det Haugsøvje og Brøtstø og Asia her, som gikk sammen med Åsland og Bakken. Skulle du fra Bakken og Åsland og ned til Moskva, der skolen ligger, så måtte du ned Reinane. Det var ikke alltid så lett å vite. En gang var det kjæring. Eller det var ikke slik det var. Det var en mann som ville fortelle en skrekkelig historie til noen fine damer fra byen, som det var den venda. I dag er jo alle fine damer fra alle kanter. Men den venda var det fine damer fra byen. Så da kom de. Og så syntes de skulle finne på en kommode samt å røde om. Så sa han, ja, en gang i verden, sa han, så kom det kjæringer fra Åsland og skulle ned i Moskva. Og så sette hun seg fast. Midt i regnene. Kunne ikke komme opp. Kunne ikke komme ned. Og det var vart og rakk, og ingen kunne redde henne heller. Og så, ja, men så gikk til slutt, jeg spurte så fin bydamen, jeg er jo skaut. Og så sa de, nei, trøst og bære, sa de, kunne dere ikke ha hugget trappetrinn i isen da? Ja. Sånn var det. Så han laug. Ja, nå er mange som druksta her da, for å komme i Åi. Jeg har nevnt mange følging med navn som er drukna her. To jenter fra Esbjør som skulle i drukna på to. Forferdelig greier. Og ja, da er vi kommet til Iveroen. Nå er vi like ved Revahaug. Så nå får vi gang bort til Revahaug. Ja, dette heter da Revahaug. Det er en haug her som heter så, men det var flere hauger rundt omkring her som var utrammet for lengst. Denne her har jo vært plyndret mange ganger. Og på Haugsevje-sida var det jo hauger. Der har navnet Haugsevje. Evja som renner bakom alle haugene. Her var denne jordvålen som ble stendt på her, den var ikke det når vi var guttungen. Da var det slett helt inn, og vi kunne grave et bare lite høl ned, og så inn i ved. Og når vi kom inn der med lommelykt, så var det forferdelig skummelt. Lågt under taket, to-tre kjempeblokker som lå i ved, og så var det murer inn igjennom. Og fullt av hønsebein. Så der hadde reven vært på Nordgar og rås og grill og hentet seg høns. Og sitter der inne og etter deg. Men det var veldig skummelt altså. Men vi leket inne der da. Flere her har vi vært der når det var gutter der høvding. Og her lukset vi feiret 17. mai. Og jeg hadde en onkel på Nordgar som hadde bursdag 17. mai, så vi var jant til å feire 17. mai. Det var en stor, fin haug, og det her blir vel lite grann
anses nå når det er så mye bygninger rundt. Men du kan tenke deg den venda da det var bare enge eller helt snau. Fin eng rundt, og så denne fine bjørkehaugen oppå, så var det veldig flott her. Stilig plass. Så, det er det jo for så vidt nå også, men den er blivet så rar etter hvert. Det er mye høl og hauger som ikke jeg husker for før. Dette er en haug fra jernalder, yngre jernalder. Det ble funnet svær og krigsvåpen i her på den tid. Og de mener at det var leveret til Åslagssamlinge. Men det viser seg at de kjenner ikke til det innenpå Åslagssamlinge, at de leverer inn noe svær og sånt herifra. Men det som skjedde, det var at det var en student, eller et eller annet sånt, en kar, navns nevnelse er nevnt i bok. Han skulle ta på seg og frakte disse her delene inn til Åslagssamlinge. Men det skjedde noe på vegen, så de har antageligvis aldri kommet fram. Synd av det. Men bosetningen her da, dette hører med til Norgard, som da i gamle dager var sammenslengende banda, som var Dal Nordre, og dette, og så ble det kallet Norgard. Det var et bøle i gamle dager, og så ble det delt en gang i tiden. Og her på Nordre, Dal Nordre, så har det vært folk helt ifra folkevandringstid på 400-tallet opp igjennom. Da bodde det ikke slik som det gjør på gårdene, men det var jo da nærmest steinalderfolk. Man tror at det har vært her. For her er det... Det var en som bygde et hus ned her. Så køpte hustomt på Nordegard og dro kjeller, og da kom vi ned på kølag. Og han spadde det vekk og meldte ikke fra. For da visste han at da fikk han ikke løft å bygge der. Det er ikke deg. Hvis kølet var samlet på enkelte steder, så var det ting som tydde på at det hadde vært bosettende her, som ville kreve etterforskning og graving, undersøkelser. Men hvis det var et jamt køldekke, så er det skogbrann eller noe sånt. Det var en annen sak. Og det var det altså et kult som var køld. Det sa han. Da spørs det om... Du er herfor for å gjenge videre når jeg fikk spørsmål og gikk her nå. Ja. Og det er navnet ditt. Ja. Det var jeg nysgjerrig på. Bestefar min hette Mostølvaken, vi kommer fra utenfor Vistad, oppe med Mostøl. Der Inge, eller Ånån Mostøl bodde, som er død nå. Men når bestefar, han hadde jo syssen, en kallet seg Mostølvaken fortsatt, en kallet seg Høgsølje, en kallet seg Røysland, og en ble gift på Bergland. Så det tok forskjellige etternavn alle sammen. Så han bodde der på Høgsevje under Varsin. Før jeg flyttet og bygde sitt eget hus en annen sted. Sånn er det navnet, så jeg kreste på tidflytting av navnet. Ja. Da er det slik... Men du vokste ikke på... Nei. Jeg vokste opp ned på dagen. Jeg vokste opp inne i Sandvika, jeg. Det var i husen etter Sydøst. Sydøst, ja. Litt inne i Sandvika, jeg. Som er en del av Kjestvøytebygningen, som er rivet mange som ble vokst inn. Men familien på den andre siden kommer her til Nordgard. Nå har vi Ryarhavaren rett ut der. Nei, for det henger litt sammen med... Kanskje henger sammen med denne gravplassen her. Nei, for det at... Åse Stålekleiv, hun bodde i Espør, var en rik dalkjæring. Og så hadde hun en søster som hette Gullbjørg på Døli, Skafså, som også var en rik kjæring. Og det hadde mange sønner, både to. Dalen var ikke så fælt befolket i gammel tid.
Så det, var, det gikk å sikla på å få slå til seg denne dalen her. På eierskap den. Så de bestemte seg for at de måtte finne ut av. Og det skulle visst gjøres med en skikkelig slåsskamp. Det er mange historier om den her, men jeg forteller den som jeg har hørt og som stand opp hos der. Åse Stålekleiv ville da gjøre ungene sine særdeles sterke og kampdyktige. Og for å gjøre det så prøvde hun ut forskjellige matslag på stutene sine. Og fôra dem med to slags mjokkmat og saup og noe annet mjokk, nysla mjokk og gryn. Men noen stuta fikk bare saup, noen fikk bare gron, grynmat, og så var det vel et annet mjokkprodukt som den tredje stuten fikk. Og når de har etter og koset seg med dette lenge, så vil de prøve hvem som var sterkest. Og da spente hun deg før jeg korset en stein oppe i Esbør, på den nyrydda feltet som er over med Esbør, den flaken på tøtten der. Og så skulle de draga, og den ene som har etter jobb, han som heter Sauk gav fort opp, for det var bare resten etter gode mjokkprodukter, er ikke det sant? Og så var det en som etter noe annet mjokkprodukt, han gredde draget litt lenger, men han som åt gron, han kom lengst. Så bestemte hun seg, hun skulle fôre det for mye mjølmat og gryn. Og så bars det vei at det skulle slåss til ned på dalen. Så kommer guttene til Gudbjørg ned på dalen, og så kommer guttene hennes ned på dalen. Og så bars det vei med slåsskampet. Og så ser hun også at det gikk dårlig for de her guttene hennes. Så de taper kampen og omkjemmer alle sammen. Og når hun ser det, så sier hun til hest oppe på Rierhammeren, sporer hun hesten og rier utenfor. Og omkjemmer i uri. Og så sier historien at guttene ble da hauglagd her. Vet ikke om historien sier det, men det er jo spekulasjoner omkring det. Og i 1960, omkring 1960, så var det en av ingeniørene på Tokanleie som fant en hestesko, en ringsko, veldig gammel av middelaldertype, like under uri, like under under Rierhammeren. Så det ene gir en bål til det andre. Så hvem vet. Hva er det du kaller Rierhammeren? Er det den på tøppen? Nei, den på tøppen heter Hamaren. Ja. Og den rett utenfor Rui heter Rierhammeren. Hva skulle dette ha skjedd da? Ja, det var det. Hvis det her ting er fra yngre jernalder, så må det vel ha vært omtrent på 40.000-tallet da, i vikingtiden. Ingen vet. Akkurat sånne jenter som miste livet, kom fra Espe og springa sleg på Tresbo, og gleda slo seg hele på det Svabergdjupet der, og risa ned kors i fjellet. Det er jo bare seng som ingen vet når det er. Det er kjettingheng. Nei, kjettingheng. Vet vi heller ikke akkurat. Så, sengen er slik. Hun er vanskelig å feste med på tid. Hun er det bare. Ja. Og Bandak er jo nå da. Vi har Dalen Nordre, og så er dette Nordre. Vi har samme bruksnummer. Bruksnummer 24. Ligger av 22, Østergaard av 23, og dette er 24. Det var pøsthus. Og når jeg ventet på båten skulle komme med pøst på kvelden, så kom alle fra Mo og Vinje ned for å vente på pøsten. For da var det en skjuskar som kjørte pøsten ut i Vinje, ut gjennom Modalen. Og det visste alle når båten kom. Jeg har ikke telefon, jeg kunne ikke ringe til Lårdal og Høyde. Båten er reist fra Lårdal, så det satt der i god tid. Og røkte og dampet. Og det sier at når du kom inn der, og det var lenge før båten skulle komme, eller det var ventet lenge, så var det så stint at du kunne ikke se fra vegg til vegg. Og der satt jeg
og prata og rødde og røkte. Helt gikk rykte med at båten var kommet. Nå var jeg ned og få tak i den pesten. Og så hadde du telefonsentralen på andre siden. Det var to brødre det som hadde, en var postmester og en var telegrafbestyrer. Det gikk igjen. Så hjemme det huset der, der var en skreddersebudde som hette Olav Vågslid. Hadde sytte og sytte. Så er det et annet hus som hette Folkebadet. Og det var en mann som bodde som hette Aksel Andersson, men en var ute. Bjørn Andersson, han fyret opp og stelte stand og holdt orden på Folkebadet. Dette var opprettet tidlig på 1900-tallet for å vareta folkehelsa. Folk måtte bade. Det var mange som badet før jul der. Mange badet oftere. Det var dukser og badekar og flotte saker. Det bodde familien som var som badmesterfamilien, bodde i andre etasjen der. Det er rivig, og så kom det vei til i stan. Hva sa du at det var? Akkurat med nedkjørsel til Tarle Hulstadsveg, akkurat til krysset. Ja, den veien er det gjort breiere nå. Ja. Høtt skal vi, Kjetil, skal vi gange opp om? Har du lyst til det? Ja, ja. Ja, og gjør med det, så gjeng vi litt raskere på veien ned i alt. Før det ble bygd skole her, som er på Soknehuset, den ble bygd i 1890, den ble ferdig i 1890, da var det planlagt i 20 år. Da ble den ferdig. Og før den tid så var det omgangsskole på Huvestad, på Niger, som jeg gikk forbi i dag, og på Skrumpen der. Det heter Skrumpen. Du har vel sin opprinnelse det også. Jeg liker ikke å kalle det Skrumpen det som bodde der, men vi kaller det det stedet i bøkene. Vet du hvordan det kommer? Nei. Den kommer til det huset veldig bra, har vi sett. Det er noe negativt for det. Den kom til det huset ble flyttet fra Åsland, og da sto den på Skrumpen, og så ble den flyttet hit ned, og så ble gården flyttet der som den ligger nå. Riktig. Ja, det er en stad der ute som heter Skrumpen. Ja, ja. Så flott da. Og så brant det. Noen guttunger som bodde på Åland, som er det huset på nedsiden der oppe, og leket, og så brant hele greia. Her ser vi broen slik den ser ut i dag. Og den gamle broen som Herfinn fortalte om i stad. Det er ferdig i 1890. Og vuxna rungene var med og plantet den lønealléen. Og hver gang det ble høst, jeg gikk 3 år på denne skolen her. Hver gang så var vi ute og så batt vi ihop de guleste og fineste løvet til en liten tugge og hadde snor i det. Og det var bikkjøren kønns, så gikk vi hjemme til skolen med bikkjøren den dagen. Det er to lafta rom. Men jeg har ikke behov for bare ett. Og det var lurt, for da kunne læreren bo i det andre, sa det. Sånn var det. Men så ble jo det andre rommet tatt i bruk. Det var bom på gymsal der inne, andre rommet. Det var en liten bom som kunne balansere i, og så var det pulter her i det rommet der. Og så hadde vi en liten vasskjele bak i hjørnet, akkurat bak deg, på innsida. Og der ble det hentet av tannlegger Rongdal, som var i Philadelphia-huset. Han hadde tannleggerkontor der. Og hentet med vatten der om morgenen, og så var det bare å skru på en liten kran, så kom det drikke. Så var det en utedo bak. Og så var det en liten idrettsbane her. Det er et tøft gjerde i målområdet. Det er ikke bare vi bor på Vestbanen. Og ned gjennom. Det var en fin plass. Hvor gammel er du egentlig? Jeg er 60 år. Ja da. Nei, jeg gikk opp på skole i 3 år. Men her var som sagt skole fra 1890, og før den tid så var det rundt på garene. Fylje
på vintermordbane. Opp, opp til bakken, som var ubrøtt og videre. Opp til jordet, og enten ned regnene eller videre. Og ned med kasene eller et eller annet sånt, for å komme seg på kommunehuset der som Timland hever. Det var skolen for de som bodde på den siden. Var det mange som bodde på Haugshøvje? Hvis du tenker meg de på Haugshøvje, og de på Asia, og de på Brøkstø, så var det og Bakken Åsland, og så Heiden Moskva. Skulle du opp på kommunehuset der oppe. Var det en plass oppe i Asia? Det var et hus. Et hus, ja. Var det kommunehuset? Ja, eller det var skolen. Det er bedre også. Hvorfor ble det kalt Asia egentlig? Jeg tror at det kommer av Åsia, eller andre sida. Ja, for det har alltid vært flere også. Men kom den store skolen, var det da? 55. Da flyttet alle dit. Da ble de skolene slått sammen. Var det bråk da? Ja. Det var det, ja. Ja, men det var ikke det. Skolesammenslåing kom før kommunesammenslåingen. Ja. Kommunene er 60 og skolen er 55. Det var litt spesielt. Da heter det Dalen og Vista Samskolen. Og når det var friminutter på skolen her, så sprang Ivi her, og gjemte kompurt til det som heter Bandakegna. Det hadde raset ned kjempestore steiner som det tyde gikk og bette bakom og imellom. Og det var innegjert der, og det var en fantastisk fin plass å leke, så friminutterne ble lang. Og det var banken. Og en gammel gar, og som senere ble hotell. Og der var det Føstli-familien som startet ut på regjertet. I alle fall i senere tid, men det er en gammel gav for 1500-tallet rett igjen. Han heter ikke Bandakegna, altså han heter Dalen Nordre. Det heter Dalen Nordre, men hotellet ble hette hans Banda. Ja. Og her var jo Sjevenius, han oppe på Rui, han var jo jobbet for, var det ålder for da? Massevis og... Carl Sjevenius, eller Johan mener du? Nei, jeg faen med Johan da. Johan, ja. Han var far til Rui-jentene, bodde på Rui, og tok på seg all slags grovarbeid. Fantastisk sliter, må man si. Det var han som tok de tyngste steinene når de skulle grøftes her på jordene. Så var det han som måtte de sende bud på han, for han var den sterkeste liksom, i hele området her. Det var han som fikk opp de største steinene. Han var liten av vokster, men veldig sterk. Så brant hotellet da, like etter krigen vel, så ble det bygd opp etter nytt. Det var jo til med svømmebasseng. Det var svømmebasseng. Det var en som badet, prøvde å bade, men da var ikke vatten der. Han stupet uti. Ja, også er gud i år. Men det var en skummel plass, synes jeg. Vi skulle ha skoleundersøkelser der nesjedøkteren, det var feil greie. Det husker jeg var mitt. Ja, det var i avtarsene på det kvithuset. Slo Halvor Bergland seg ned. Og han drev trevarefabrikk. Kanskje mange husker det. Og i huset ved siden, der kom Gustav Skrede fra Førstdal. Han var urmaker. Så der het han til. Og der nede var det Anne Li da, senere tid. Og så det huset der nede. Det var syns med Vingerui. Da var det en kar som hette Evert Liland, som bodde på Vista, som sette opp det huset. Huset av 1900-tallet. Svein Vingerui,
Det var synsmålet, ikke sant? Før Bjarne og Nora overtok. Fine hus etter en annen i sånn gammel koselig stil alle sammen. Dette her er nyere hus, som det kom ut, som var Oskar Dahlen som sette ut. Og så var det møbelforretning der. Ja, det også var det. Og nå gikk vi forbi huset til Ingebjørn. Det var jo bok- og papirhandel. Og dessuten så hadde vi kjølelager i kjellerplassen. Fryselager, ja. Og det var kjempeflott. For det hadde jeg kjøle på Vistad. Og så hadde jeg kjøle Sjøklas og Ingebjørn. Og da var det bare å takke sykkelen og sykle opp og ned i kjelleren og hente... Hente kjøt i og steikt siden. Ja. Det var framstig. Ja. Tidlig på 1800-tallet, da kom Torkjell Posli fra Treungen og sette opp denne staden her med låve, og det var landbrukseiendom, og så ble det butikk. Bakeri, var det bakeri her. Og Hufsagrøt, når jeg gikk på skolemorgon, lukta så deilig nybaka brød. Og så ble det på hjørnet der litt senere tid, så ble det en liten kafé. Stor eplehage her. Og så hadde jeg bakom Tokkeverkene nå, bakom kommuneverkstaden, så hadde jeg et stort, bratt jordstykke som var innegjert. Og det var det eplehagen. Og det var sikkert for salg i butikken, tenker jeg. At jeg hadde forråd med frukt før høst. Det var høstbakken. Og så har vi høstbakken bort i både der og der, og bort i den husmannsplassen som heter Fiten. Bakom Åbe, det var siden av regnskapsservicen der. Litt til venstre fra der, der var det starten på Venstreberg, som gikk til Rulig, det var der. Nå gikk det utenfor trapper. Men starten på Venstreberg, det var Høppbakken Konserveten. Og der kom Høppet 12 meter. Og så kom Tokkeverken og så sette opp et gjerde på tvers av unnarennet. På skrå. Men vi høppet likevel, så høppet vi så langt vi kunne, og så la vi kunne. De som ikke trång legger seg måtte av. Før jeg så gikk vi rett i gjerdet. Hvordan var det den venn da? Vi hadde en større bakke bort på Tveitstø. På andre siden av vattnet. Det var fint å gå på sky og vinteren opp på disse plassene på Darskål og utgjennom det. Gikk vi i isen. Men før den tid, som jeg og guttene, så hadde høppet det i en bakke. Det var en stor bakke på bort til 70 meter. Men så raset han ut, så den kunne ikke høppe mer. Og vi hadde høppbakke bort til Jammerdalen, også bort fra Høgsølje. Det var en høppbakke på 35 meter. Flombelyst. Og nede på Tangene var det flombelyst skøysebane og fotballbane. Med vannposter. Borte vekk. Ja, det var stolt for meg. Ja. Anne Øyans klærbutikk. Og Kjestved, han kommer fra Mulebu i Åndalsverk og setter opp butikk her. Så var det samvittdag i dag. Kaffeskøver og bonde. Jeg vil teke det meste av... Firkanten da? Firkanten, ja. Det er jo da... Det er jo da den her garen øst i Støg. Firkanten lå frem på her. Det var et gammelt kornlager. Alle bygder med litt betydning hadde et eget kornlager. Som det hadde liksom litt å ty til. Det stod der. Det ble rivet og jeg tror det ligger nedpakket en stall til Åndalsverk. Jeg er ikke helt sikker. Bakom, du ser det hvite huset der, det er nytt da, men det sto et likeensformet hus bakom høvehuset der, og den heter Fristelsen. Og der
blei det serveret drikkevare. Og til stor forargelse for mange. Og kjeringene på dalen rundt 1900-tallet samlet seg med et skikkelig opprop. De måtte bli kvitt denne alkoholiserte herrebefolkningen på dalen. De måtte slutte med det her og servere sånne steder. Det var voldsomme skriverier om mye på dakken. Så der gikk det unna. Men det er altså den gamle garen til Osmo Nordgaard, som var et geni av en mekaniker, var med og planla og tegna Bandalsvassdraget, og hadde vært i Götakanal, eller vært i kanalene i Sverige i hvert fall, og lært så mye, og foregangsmann. Han var jo på tinget, kunngjøring av grunnloven, det er underskriven av han, etter at Tale Hulstad var med og laget han. Så var Osmo Nordgaard med og underskrev på han. Så vi hadde tre mann på tinget. Tallev, Hulstad, Osmo Nordgaard og Peter Mandt. Og det er noe. I tillegg til deg som er Turi Varsi og siste. Så det er ikke verst. Og det var Hjalmar Øyane som bygde det huset der, som dreier her sammen med, jeg tror, Halvor Mansfeil, de ble beit der ut. Og så var det Rogndal, det som Philadelphia er. Og så var det faktisk under Tokkeverken, det var to leger her, den offentlige. Og så pluss han som hadde bedriftstjenester for Tokke. Det blir nesten som når de der i Lårdal var litt tyste det. Da var det ikke få tak i noe å drikke hans. Så da fikk det en til å ro seg givet til Bandagsli. Og når båten kom, så la han til Bandagsli først. Og så fikk de kjøpe i voldsomme mengder med alkohol på den vegen fra Bandagsli til Lårdal. Og der gikk det unna. Når de kom til Lårdal, så var de fornøyde. Flaumane. Vi har hatt 50 års flaumane. Vi hadde en flaum her i 68, som gjorde at vi kunne ro ned på Tangane i alle fall, helt ut til alle mot huset der nede. Det var ikke så mye, men i 2020 så var det jo 4 meter i normalen. Da kom vi ro hit, opp gjennom butikkene, og til og med Elvarheim, som har en veg som er 4 meter omtrent høyere enn vassnivået i Åøy. Det var vatten helt oppå det gøtt ut på jordene der i 2020. Så var det enda 50 år omtrent tilbake til 1878. Da var det jo flaum. Da kom dampskip på Telemarken, tøffes opp her og knyttet seg fast til en kirsebærtre på Folkeland. Og det kirsebærtre ble saga, og det hele høggestabbet av enda. Så nå må vi ta det høggestabbet inn, for nå vil ikke late han stå ute mer. Har du spurt Torjen om det? Den sto Telemarken knyttet. Har du tatt opp med Torjen? Ja, det... Han gjør det nå, hører du. Men da hilser jeg meg fortelling. Ja, det er kjempegod. Det er veldig artig her, Finn. Altså, dette er jo del av det bonusprosjektet som Kjetil Ulfoss her er leder av. Så dere har i det prosjektet forskjellige grupper. Kjetil? Hvis det er noen som vil vite mer om prosjektet, så vil jeg snakke med deg. Men tusen takk her, Finn, for at du tar deg tid og gjør dette her og skaper en veldig god stemning. Så vi er veldig glad for at du er med på det, så tusen takk. Nå er det viktig at alle blir med inn, og nå har jeg sagt at det kommer 30 stykker som skal suppe. Så da må du skuffe deg i speilet. Resten må bli med inn.